Kjære. Kjære alle sammen. Det er alltid vondt å miste noen man er glad i. Enten det er et menneske som går bort, eller som i dette tilfellet, menneskets beste venn. Og på denne dagen går tankene våre først og fremst til Hege Tønnesen Skøyen, blant venner kalt Tønna, som nå må si adjø til sin beste venn. Hege var vel den som sto aller nærmest. Vi er altså samlet her i dag for å ta farvel med Heges Nokia 62-8. Som ble revet fra oss under tragiske omstendigheter sist lørdag, bare ett år gammel. Men allerede på denne korte tiden rakk Hege og mobil å bli godt kjent. Og det er vel derfor dette første året kalles bindingstid. Og det var tett og dype bånd mellom dere. Man sier ofte at folk ligner på mobilen sin. Og i dette tilfellet stemte det forbløffende godt. Du, kjære Nokia, hadde jo det samme skjærende høye volym som Hege. Og du likte heller aldri å bli stilt på lydløs. Så har Hege bedt om å få si noen ord. Ja, kjære Nokia. Jeg prøvde å gi deg en best mulig oppvekst. Altid holde deg nyladet og oppdatert. Ekstra glad ble du hver gang du fikk en ny ringetone. Selv om jeg visste at du skulle ligge koblet til laderen om natten, så ble det hos oss, som hos de fleste andre, at du av og til fikk bli med i sengen. Så kjære Nokia, takk for alle minnene, som heldigvis ligger i simkortet. Og tusen takk for alle reisene vi har gjort og alle spill. Vi må dessverre gjøre seremonien litt kort i dag. Jeg har akkurat fått en telefon fra bisperådet. Jeg har bestemt at vi skal starte en kronerulling, en liten kollekt til inntekt for en tidligere kollega i Stavanger. Vi mangler bare 39 millioner nå, så skulle vi være. Av fabrikk er du kommet. Til farlig avfall skal du bli. Av resirkulert metall skal du gjenoppstå. One måte, bete, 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 bete. Ah. Og så videre. Så skal vi synge alle sammen. Vi skal synge Nokia Eleison. Hege Tønnesen Skøyen vil synge første vers. Deretter vil familie, jeg håper å si fri familie, og venner stemme i med en allsang, eller Samsung. Jeg kan si det. Nå har du lagt vår øre og reist til himmelen. Arne, Marte, Peter, Barne, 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 Peter,